Hallo, hallo, dette er Kate Bjørn, og velkommen til en ny episode fra gråstein til gull. Og ja, dette her laget er virkelig blitt gull av, altså. Etter mange episoder, etter mange SPC'er og kamper, så har jeg tryllet om et fantastisk dårlig bronsedrittlag til et meget solid gulllag. Og nå skal jeg gjennom den største testen av de alle, nemlig prøve å kvalifisere meg til Weekend League med dette her laget jeg har fått. Så dette her er altså laget mitt. Etter alle episodene på gråstein til gull, så har jeg fått et kjempebra gulllag. Og nå er jeg klar til å ta laget mitt til det umulige, nemlig til Weekend League. Da må jeg gjennom en kvalifisering. Og da begynner jeg med kvalifiseringen her. Jeg velger mine flammende røde drakter og møter dette her laget her. Det er et veldig bra lag. Han har for eksempel Carrasco, han har Dembele, Isco, Ser, Marcelo, Varane og mange andre gode spillere. Så dette her laget blir veldig vanskelig å slå. Han starter med ballen, men den straffen her, den burde vel han aldri fått. For en billig straffe dette her er. For en billig straffe. Den billigste straffen jeg har sett nok en gang. Og selvfølgelig tar han straffen midt i målet. Så han leder altså 1-0 etter 11 minutter, men etter 17 minutter så skjer meg, som jeg alltid gjør, tilbake igjen på comeback. Eriksen bommer, keeperen tar han, men der står Mkhitaryan og fyrer han i mål. 1-1 etter 17 minutter. Og der får Jesus ballen igjen. Han dribler bort en fyr, og han dribler bort en annen fyr. Og da kommer han helt alene med keeperen og tar en fantastisk lob over keeperen og i mål. Et helt fantastisk mål her av Gabriel Jesus, som gjør at jeg er oppe til 2-1. Etter 25 minutter, Eriksen pynter vekk en spiller, setter han i lengste hjørne, og det er mål. 3-1 etter 26 minutter. Etter 33 minutter, skjer Sanchez, sender han går til Sané, og hvordan han ikke skårte der, da lurer jeg på enda. Og det var et fryktelig dårlig corner, men det gjør ingenting, fordi at dommeren blåser i fløyten, og det er pause. Så jeg er ganske fornøyd med første omgang. Jeg leder 3-1. Ganske fortjent, som de ser. Han har bare fått én sjanse. Jeg har fått hele 11. Så veldig fortjent at jeg leder. Andre omgangen ble sparket i gang av meg. Og allerede 73 minutter gått. Eriksen, et kanonskudd. Rett i sido på keeperen. Og da står hele 4-1 til meg. Og Gabriel Jesus, Finn. Hvem andre enn faktisk Koscielny som har lurt seg opp på topp, og der står 5-1 etter 78 minutter. Meget, meget fornøyd. Dessverre så kom han tilbake. Det er faktisk et ganske bra mål etter det her. Fint veggspill, og han setter han. Keeperen var litt borti han, men klarte ikke å redde. Men til slutt, her har vi Mkhitaryan. Han er helt ledig. Helt, helt ledig. Og keeperen, han vet ikke hva han gjør. Skal han gå i? Skal han stå? Neida. Han står, og der kan Mkhitaryan. Der triller han forbi keeperen. Og i mål hele 2-6 etter 86 minutter. Og som vanlig i FIFA, på overtid er det mange som får mål. Og da etter litt klabb og bapp klarte han å få et mål. Og da står 3-6 etter 90 minutter. Og da ble også sluttresultatet 3-6. Som betyr at jeg er videre til kvartfinalen i FUT Champion. Kanskje klarer jeg å komme til Weekend League, hvem vet. Men det er altså tre vanskelige kamper som gjenstår. Sjansestatistikken sier i hvert fall at jeg fortjent burde vinne den kampen her. Her ser du, jeg er kommet til kvartfinalen. Så det er jo helt nydelig. 3-6 i første kampen. En oppgave er fullført, den må jeg selvfølgelig sjekke ut. Faktisk to oppgaver fullført. Alright. Seieren er vår. Her får jeg 200 mynter og en sølvgavepakke, en sølvbelønningspakke. Den skal jeg selvfølgelig åpne. Så får vi håpe at jeg får en spiller som er i hvert fall litt dyr. Han ser jo ikke ut som kan gå så voldsomt mye. Nei, han går for ingenting. Ok, da bare tar jeg de i klubben. Går jeg tilbake, og så hadde jeg vel enda en daglig oppgave her. Dobbel finnes. Og da får jeg en premium bronsespillerpakke. Ok. Hvem kan jeg få der? Kan jeg få en god en? Og jeg får, ok, han så ganske dårlig ut. 43 i tempo. Ok, han tror jeg ikke går for mye i hvert fall.
og de andre ser vel heller ikke ut til å kunne gå for altfor mye nei. Alright, overgangslisten. Jeg har faktisk solgt to sølvspillere her. En sølvspiller gikk faktisk for 2000, og en gikk for 700. 2700 for to sølvspillere. Veldig fornøyd med det, selvfølgelig. Så har jeg en bronsespiller igjen også. Jeg går rett ned på fytt myntbelønning. Og så tar jeg og aktiverer den, så får jeg faktisk 1000 coins ekstra hver kamp. Det er jo helt nydelig, bare da. Ja, så hele 6-3 vant jeg altså i den første kampen. Mot en ganske bra motstander egentlig. Men det er ingenting i forhold til hvem jeg skal møte neste gang. Følg med, folkens. Se på dette laget, han her, hva han her har, som vi møter nå i kvartfinalen. Det er så sykt. Se den trioen han har fremme. Wow. Det er kanskje den sykeste trioen på hele FIFA i dette øyeblikket. Følg med. Kanskje klarer jeg å vinne neste kamp, men det blir utrolig vanskelig. Right, så jeg er kommet til kvartfinalen, folkens. Og stakkars Matip, han er blitt skadet i kampen. Han må selvfølgelig få et kort som gjør at han på mystisk vis klarer å bli frisk igjen til neste kamp. Og han må også få en kontrakt. Og med at han fikk en kontrakt, så har jeg faktisk gjort en oppgave til som er fullført. Og da kan jeg gå rett til oppgavesenteret og se hva jeg har fått i premie. Skal vi se. Daglig oppgave, kontrakt, kontakt. En bronsepakke var ikke akkurat det beste jeg kunne fått, men ok. Skal vi se, jeg åpner den og får Bouchard. Ok, jeg tror ikke de går for alt for mye i seg her. Men jeg skal i hvert fall spille en kamp i Weekend League. Kom til kvartfinalen, og jeg skal spille mot han der, hvis han klarer å bli klar der. Klarer han å bli klar? Han har samme lagt som jeg har på mitt andre lag, men ikke dette laget her, så da går det fint. Se, han har faktisk, wow, fellet inn i på laget. Sykt. Ok, ok, så dette her laget møter. For et sykt lag da. Han har Aubameyang fremme, han har Sala og Sanchez, alle OTV. Og midtbane også da. For en syk midtbane. Alright, kampen i gang. Etter kun 1,5 minutter så klarer han å score. Det er helt utrolig. Aubameyang. Han går på mystisk vis forbi min spiller. Her ser du da. Nei, jeg vet ikke hvordan han klarte det da, men han klarte i hvert fall å score mål etter bare 1,5 minutter for en elendig startkamp. Men etter 9 minutter, som alltid, kommer jeg på comeback igjen. 1-1. Og det er et fantastisk mål av Gabriel Jesus. For en spiller dette her har vært på laget mitt. Men Aubameyang er på farten igjen. Der klarer keeperen redde første. Men Sanchez, han skårer. Det er utrolig vanskelig å spille mot et så bra offensivt lag. Men jeg prøver å prøve, og den som prøver, han skal få goal. Og da får jeg også 2-2 etter 33 minutter. Det var faktisk selvmål. 2-2 etter 33 minutter. Da får jeg trua på meg selv. Og her blåser nummeren av. Det står 2-2 til pause. Det er ganske jevnt med sjanser og sånt. Så jeg tror jeg skal ha en sjanse, selv om man har et fryktelig bra lag. Så jeg bare går rett på andre omgang. Og etter 51 minutter får en vending av Jesus og setter han i siden av målet. Jesus sitt andre mål. Det er et fantastisk mål var da, og da må jeg feire litt. Men han kommer tilbake igjen, som han alltid har gjort. Aubameyang, han skårer hat-trick. Han skårer hat-trick på en spiller at det er 88-rated OTV Aubameyang. Men 80 minutter. Sanchez, jeg har Sanchez, og selv om jeg har Renato Sanchez, så vil ikke han være noe dårligere. Han skårer mål, og det står hele 4-3 til meg. 90 minutter har gått, og da får jeg straffe. Jeg kan avgjøre hele kampen på straffe nå. Jung, jeg vet ikke hva han gjorde, men straffe ble det. Og det er Jesus som skal ta straffen. Og jeg
tenker og jeg tenker, men jeg tror jeg bare legger han på siden av keeperne, og det er et nydelig legg for han. Han gikk til andre siden. Og da står det 3-5. 3-5 ble også sluttresultatet. Gabriel Jesus, han ble den store helten, skårte hat-trick, fikk med seg ballen hjem. Og med myntbelønningen så fikk jeg hele 1500 mynter for den kampen. Ganske likt med sjanse egentlig, men hva betyr det når jeg får mest mål? Til semifinalen klarte jeg i hvert fall å komme, og det er jo utrolig bra med denne vanskelige motstanden jeg møtte. Utrolig nok så klarte jeg å vinne mot et fantastisk OP-lag. Fremme hadde han altså Sanchez, han hadde Aubameyang og han hadde Salah, alle i svarte OTV-kort. Og midtbanen, den var fantastisk den også, men allikevel så klarte jeg å score hat-trick med Gabriel Jesus og vinne kampen. Jeg er altså i semifinalen i FUT-champ. Kvaliken, hvordan det går, kan du se i morgen. Klokken 3, følg med på kanalen. Dette er KJ, ha det bra, vi snakkes!